USA. Og her ein prøve med over, her flere til så jo som det atlas er færa. Vi må kjøpe gulv, så er dansa. Og det fra Kirkebø farnir til Sumpiar. Der standa klarer og har lest i først klæger. Som spennende skøn, og kanskje i hovedskøn. Og atan fyrir suttja vid gamla bøylingin i Sumpa, så vitt du vil suttja gamla, jeg vil leian gær, ångsens nærens eisne. Og tar som hava áhuga fyrir danse, kunne sjøtt suttja danselægi tja Sumpingun. Og onkur, hette ikke så lengst siden utgjennom tjejtju, til å ikke iverstøy at onkur enn man kjenner onkurna mannen som dansa. Det ein gommel mynd som jeg ser onkstegn hengande av veggjennom som av